ข้าเป็นdet ser ut som det bare er den her kjernen her i dag. Ja, da vi der. Ja, god kveld. Og velkommen til Plugg. Årsavslutning blir det vel. Ja, tema for i dag er altså åpenbistid og deg. Hvordan ha det moro med verdens viktigste friprogramvareprosjekt. Foredrag på norsk, slides på engelsk, fordi jeg er sånn gjenbruker av ting. I første omgang, verdens viktigste fri programvareprosjekt, OpenBSD, har fylt 20 år i fjor. Og i løpet av den tiden så har det faktisk med default install bare hatt to utnyttbare remote bugs. Det har vært andre bugs, men det er det eneste som de faktisk har klart å utnytte. Det er vi jo litt stolte av. Det OpenBSD først og fremst bekjent for er jo sikkerhetsfokuset og det man formelt kaller Code Audit. Jeg vet ikke helt hva norske begrep man bruker, men i alle fall jeg pleier sånn privat å kalle det for lese koden som man leser Bibelen. Vi kommer litt tilbake til hvordan det skjer. En ting som kjennetegner OpenBSD er at når man først har funnet ut hvordan disse sikkerhetsforbedringene som andre ikke har brydd seg med faktisk virker, så blir de slått på by default, og i de fleste tilfeller skal du gjøre ganske dyp kirurgi for å slå tingene av igjen. Rett og slett, og igjen, konsistent med temaet at det skal utgangspunktet være sikkert, og det skal være likevel standardverdier, utgangsverdier som gjør systemet mulig å leve med. Selvfølgelig, det at OpenBSD er fri programvare, åpen kildekode, gjør at det er mulig å verifisere at den programvaren faktisk gjør hva den skulle gjøre, og jeg tror dette er noe som dette begynte som et intern foredrag hos Avery, så jeg har det skulle et sterkt hint for de som utvikler applikasjoner, at det kanskje kunne være smart å få en uavhengig verifisering av deres kode også. For det er jo ofte ikke, i en del kontekster har vist at det er applikasjonene på toppen av operativsystemet mer enn operativsystemet selv som har vært veien inn for forferdelige ting til å skje. Da. Og en OpenBSD har etter hvert ganske kraftig kvalitetsimage basert på at koden er faktisk bra, lett, og tingene virker i den virkelige verden. Og igjen, det blir utviklet av folk som faktisk bruker dette daglig, og som ja, ville vært fattigere hvis det ikke virket. Og en av de tingene som gjør at OpenBSD er svært viktig for resten av verden, er at det faktisk er opphav til mye programvare som resten av verden bruker, som typisk OpenSSH, OpenBGPD, PF, pakkefiltre, som noen av oss har snakket mer om enn det er fornuftig, og en del andre. Så på den en nok så ny tilvekst til OpenBSD i websiten er den innovations.html, som er fryktelig stor og egentlig ikke så vakker å se på, men det er mye informasjon der. Og igjen, det som egentlig var litt rart først skjedde i 1995 med OpenBSD, var at fri programvare, dette var det første fri programvareprosjektet som hadde en anonym CVS, sånn at du kan faktisk følge med, altså fra i over 20 år så har du kun følge med stort sett live etter hvert som ting blir committed til OpenBSD, og de var de første som gjorde det, og det er mye av grunnen til at det heter OpenBSD, at det faktisk var åpen prosess da. Og det har ikke alltid vært sånn, men i hvert fall de siste grovt sett 10 årene så har mesteparten av diskusjonene om patcher og ideer om hva som bør inn og ikke foregått i offentlig på tech meldinglisten.
Så ja, så det är I grunden essensen. Resten av föredraget är bara detaljering av detta. Ja, så ett spørsmål, hvem er jeg? Jeg tror de fleste her vet hvem jeg er. Peter Landsten har bodd på den e-postadressen lenge. Jeg har vært åpen bistyrbruker faktisk når jeg sjekket etter å grave det tilbake igjen I gamle arkiver siden 1999. Først jeg kjørte noen gang var åpen bistyr 2.5. Jeg hovedsatt sysadmin på Unix-systemer. Og så skriver jeg en del. Det som jeg nok mest kjent for nok dette åndsverket, The Book of PF, den tredje utgaven. Og ja, som jeg pleier å si at et av de nærmeste ti årene så klarer jeg nok å få gjort ferdig minst en av de bøkene jeg har planlagt lenge. Og igjen, sånn siden min arbeidsgiver til en viss grad har holdt meg I livet de siste årene, så må jeg nevne at jeg har vært hos, jeg har jobbet hos Every da siden 2011. Ja, faktisk av og til med åpen bistid også, men mindre enn jeg hadde hatt lyst til. Så, hva åpen bistid? Eller åpen bistid, veldig mye blir sagt faktisk I default MOTI på åpen bistid-system. Proactively secure Unix-like operating system. Ja, proaktivt, eller på norsk heter det ikke proaktivt, gjør det det. Men I alle fall... aktivt, I alle fall aktivt sikret Unix-system, som også da det har hatt flere mot opp igjennom tiden. Faktisk Secure by Default var blant annet en veldig god release-sang en gang I tiden, men det som da har endt på, antagelig på grunn av de hele to sikkerhetshullene I løpet av 20 år, så gikk man over til å kalle det for Free Functional and Secure. Og det som kanskje ikke alle vet, men som du nå vet, at du bruker allerede OpenBSD kode. Ja, fordi det kode fra OpenBSD I Jesus-telefonen din, eller Mac, iOS. Mac OS har arvet ganske mye kode fra OpenBSD via FreeBSD. BlackBerry, Android, faktisk Solaris har også sugt til seg noe, det kan vi komme tilbake til. Cisco og samtlige Linux-distribusjoner og alle Unixer har noe. I nesten alle tilfeller det OpenSSH, pluss at det en del andre ting som kommer ramlende sånn bare fordi koden nå der og greier. Så, og igjen, nå ser jeg ikke noen slips her, så den siste linjen sikkert ikke så veldig interessant I denne sammenhengen. Men I alle fall, hvorfor bruker OpenBSD? Og igjen, her har vi sånn opplisting av ting som disse 20 årene har gitt oss. Altså, en av de tingene som nesten alle andre fortsatt krangler om fornuftig eller ikke, jo dette adresserom. Randomisering, altså rett og slett at vi sørger for at I stedet for at alle biblioteker og applikasjoner alltid laster seg på samme adresse og konstant offset, så har jeg faktisk litt tilfeldighet inn I det, sånn at en som da forsøker å få sin egen kode på akkurat den adressen for å hoppe dit og sånt, det vil ikke virke. Og det sier stort sett kaboom. En annen morsom ting som kommer omtrent samtidig write XOR execute minne, altså at minne kan ikke samtidig være utførbart og skrivbart. Det han som da typisk lager litt rann problemer for disse just-in-time compilers og sånne ting, men det, men I alle fall det også sånne ting som vært slått på by default og I ja, de nøyaktige konsekvensene har faktisk variert litt over tid, men det kan vi også komme tilbake til. Det de kaller guard pages, altså hvor etter en der minallokering så blir det faktisk satt av en chunk som ikke som hverken kan lese eller skrives på slutten av blokken, sånn at igjen, en viss beskyttelse mot at noen tukler med minnet ditt hvis du tilfeldigvis skulle la det være skrivbart, og så videre. Så har vi altså privilegieseparasjon, altså hvor tjenestene kjører det som ikke trenger høyere privilegier enn en vanlig bruker, som en vanlig bruker, og I de nesten alle tilfellene så truter de I alle fall til et sted hvor det ikke finnes så mye å utføre annet enn det de hadde tenkt I utgangspunktet. Den første store serveren som ble delt opp I
flere prosesser på den måten var SSHD, og alt interessant i bassystemet privilegiet separert nå. Det tok noen år. Men igjen, altså det sånn, hvis folk ikke kludrer til alt for mye når de porter SSHD til, til andre plattformer, så, så vil den da være privilegiet separert i den grad miljøet den kommer til tillater det. Ja, og naturlig oppfølgeren av privilegiet separering at faktisk privilegiet kan trekkes tilbake igjen. At for eksempel en demon som skal lytte på en port kjøres med, med høyere privilegiet for å knytte seg til port 22 for eksempel, og så droppe privilegiet etterpå. Og igjen, de kjører stort sett i truth med svært lite tilgjengelig. Og ja, propolis, og også en variasjon på dette med tilfeldige tilfeldige minallokeringer og sånn at igjen, vi kaster bort litt noen byte her og der med å gjøre ting tilfeldig, men det gjør det da betydelig vanskeligere å utnytte bugs som måtte finnes i koden. Og alt dette var jo vel og bra ganske lenge, helt til Theo da fikk en ekstra idé og et nytt system kalt som heter Pledge, hvor faktisk programmene angir på utgangspunktet nøyaktig hvilke privilegier de skal ha lov nøyaktig hvilke ressurser de har lov til å bruke. Hvis det skulle gå ut over det, så det kaboom, da dumper de core. Og igjen, alt dette har skjedd under et regime som hvor altså ja, hvor det er mulig å se skade, så få det til å tryne hardt sånn at folk faktisk begynner å fikse koden. En av grunnene til at vi ikke har noe av Solaris sin SMF som bare starter ting på nytt igjen, selv om de da går sånn, fyller opp var med core dumps og sånt, det har ikke vi på OpenBSD, nettopp på den grunnen altså. Theo er slem. Ja, så igjen, litt historie. Dette er en ordentlig Unix, faktisk. Det startet tidlig 1970-tall, så oppdaget AT&T at de hadde jo et operativsystemprodukt, men det hadde ikke lov til egentlig å selge for, på grunn av noen antitrust-greier. For det praktiserte man jo faktisk i USA på 70-tallet, sånn konkurranselovgivning som hadde tenner. Og det praktiske resultatet ble at AT&T egentlig solgte Unix som kildekode til for en eller annen ubetydelig pris for den sin tid. Og det førte til at stort sett alle, i hvert fall amerikanske universiteter som hadde Computer Science Institutt, hadde en Unix-lisens. Og det ble enda litt forsterket når da Ken Thompson fikk seg et sånn forskningsopphold i University of California, Berkeley, i 1975. Da hadde de tydeligvis allerede begynt å putte litt med koden året før. Det førte da til at det som den gangen het Computer Science Research Group, de var stort sett sponset av DARPA og fikk da store deler av oppdraget med å utvikle disse distribuerte feiltolerante nettverkene som i dag heter internett. Og så kom vi altså så langt som til begynnelsen av 90-tallet, da var egentlig, altså da fantes internett, og forskningsprosjektet var egentlig over. Da var det noen som så skriften på veggen og tenkte at da må vi bruke denne koden til noe. Så det var to ting som skjedde omtrent samtidig. Det ene var at Bill and Jolet snagget med seg koden og portet den til 386. Faktisk, jeg tror faktisk de brukte stort sett en 386SX laptop og brukte sånn for å få dette portet over til den arkitekturen, så brukte de Turbo C eller et eller annet sånt for å få det første til. Og de skrev en veldig omfattende artikkelserie for Dr. Dobbs Journal som vi satte. Ja. Swift? Ja.
Altså, mye av koden for OpenBSD i iOS. Om Swift for OpenBSD vet jeg faktisk ikke om vi, har, men... Ja, det også Apples sak. Jeg tror ikke det port til OpenBSD enda, men det, du skal ikke se bort fra at det vil bli det. Men igjen, jeg vet ikke. Så... I alle fall det som da skjedde også i 1992 var at kan si store deler av den forskningsgruppen startet firma som heter BSDI og de begynte å selge kommersielt produkt basert på koden de hadde tatt med seg fra Berkeley og satt inn annonser i blant annet Computer World og sånt med telefonnummeret 100 it's Unix. Og det fikk da, det førte da til et søksmål som ja, det endte med et hemmelig forlik som ja, det ble først offentlig en del år senere, men i hvert fall sånn, det førte da til at seks filer dypt i VM-systemet i BSD Unix måtte skrives på nytt. Og i mellomtiden hadde da NetBSD og som da var sånn portabel BSD til alt, plus FreeBSD som var konsentrert seg om PC-arkitektur. De ble også parter i det forliket, og de fikk lov, ja, lov til å fortsette bare de kuttet ut det som det kunne være tvil om. Og så var det bare et par år til, så røk også Theodore Rath uklar med resten av NetBSD-gjengen og startet OpenBSD. Og ja, som vi har allerede vært inne på, når de da fikk fota seg litt, så hadde de nok så fort en type prosjekt som er da open og live tilgang til kildekoden. Ja, i nyere historie, så siden 1995, så har det faktisk vært en release to ganger i året. Nesten alltid 1. september og 1. november og 1. mai. Det har variert litt grann av og til med noen ganger så har jeg trengt litt grann ekstra tid, for eksempel da de introduserte PF etter å ha røsket ut IPF og sånn, men men i alle fall den siste releasen nå kom da tidlig, 1. september OpenBSD 6. Det er da den som også det innledningsbildet kommer fra. Dessverre har jeg bare det eksemplaret med meg her, men det er lett å få tak i. Ja, over tid så har det da blitt hjemme til ja, OpenSSH, som faktisk stort sett alle bruker. OpenNTPD, som er da en nyere og et for mange formål bedre NTP-demon. OpenBGPD, som er da en av mange routing-protokoll-demoner. PF, som da er pakkefilter, brandmur, og har grodd på seg en del verktøy. OpenSMTPD er relativt ny. Folk ble lei av sendmail og ville ha noe begynte på nytt. Den er for så vidt produksjonsklar, men også for noen ting work in progress. Men igjen, enkelte store sider bruker det. OpenIKD er også da en av de nye ja, så for dine VPN-behov. Vi kommer litt tilbake til det. Og det som da skjedde for to år siden nå, er vel at tilstrekkelig mange OpenBSD-utviklere ble lei av den jævla grisete koden i OpenSSL og forket og begynte å rydde opp. Det skjedde tilfeldigvis bare noen få uker før vi fikk offentliggjort Heartbleed. Sånn at, Heartbleed var for så vidt like mye overraskelse for OpenBSD-folket som for alle andre, bortsett fra at de visste at noe sånt ville komme til å skje. Ja, så kodekvaliteten er ganske morsom. Hvis du søker på, det er vel det heter LibreSSL The First 30 Days, eller noe sånt, så er, altså Bob Beck sitt BSD-CAN-foredrag om de første 30 dagene, er ganske, ganske flott, for han beskriver da veldig grafisk hvordan kodekvaliteten er i OpenSSL og hva de har og hva møkk de har å spa på. Ja, og igjen, det er en masse greier som har dukket opp i den tiden, tilbake igjen til den Innovations HTML, som er god lesning for å vite hvor ting kommer fra, stort sett samferdig, så vidt jeg vet, og
åpenbevist de, altså nå bruker alle ordet her, ikke faen, åpenbevist de var først. Hvis det kan ha vært oss eller Sun Microsystems, det litt sånn uklar, men i hvert fall det samme året innenfor noen ganske få uker fra hverandre. Og en ting som man alltid skal vite at med åpenbevist de releases, så følger det alltid med release-sanger. Fra åpenbevist de 3 og frem til 3.0 og frem til i dag, så har det vært minst en sang. Åpenbevist de 6 har faktisk 6 sanger med seg på den lydsporet her. Og det 6 fordi det var versjon 6, og også fordi det sannsynligvis den siste som blir gitt ut på CD. Men det, ja, de har ikke vært, det har vært sagt at det ikke blir flere CD-releaser, men så får vi se hvordan det blir i praksis. Så, igjen. Kod audit. Altså, lese koden som fann, lese Bibelen. Altså, dette har vært en prosess som har gått i over 20 år, altså hvor du tar den innstillingen at du antar at folk vil deg ikke vel. Du ser etter, lese koden og se etter hva som kan gå galt. Og ikke minst riktig når du først finner noe som ikke stemmer, så er noe en gang verden sånn at programmerere tenker omtrent likt. De bruker funksjoner feil på cirka samme måte med folk som ikke kjenner hverandre engang. Så derfor er det jævla viktig at du ikke bare fikser den bøggen, men du ser gjennom hele forbannet treet etter lignende kode og fikser det der også. Og opp gjennom tidene så fikk vi da sånn, en del lærdom av denne aktiviteten som har ført til disse forskjellige teknikkene som har allerede har nevnt. De to presentasjonene er faktisk litt morsomme, for de er skrevet med cirka 10 års mellomrom, hvor da de fleste av teknikkene er beskrevet i det første, og så er det altså oppsummeringen 10 år etter, også av Theodore Wright. Og en morsom historisk fotnote var at de første årene, i og med at OpenBSD var det første frie operativsystemet som faktisk hadde sterk krypto i basen, primært via for IPsec, så var det faktisk i noen år ikke lov å eksportere OpenBSD fra USA. Og da er det en veldig god ting at prosjektet er basert i Kanada. Og det fantes, jeg har hørt fra relativt pålitelige kilder at det fantes amerikanske OpenBSD-utviklere som dro over grensen til Kanada, kodet der og dro hjem igjen. Sånn at tankearbeidet, det kunne de nok ikke. Det kunne kanskje være gjort på sør for grensen, men sånn de faktisk skulle kode og i hvert fall komete, så måtte det skje utenfor USA. Og det ble til og med utgjort en av funksjonene som var helt for vår tid ikke spesielt avansert, men den gangen var akkurat på gal side av grensen for hva som var lov å eksportere, Blowfish, eller også kjent som Bcrypt, som er altså den hashing-funksjonen du bruker for passord. En av release-t-skjortene har hele kildekoden til den trykt på baksiden, og så er det altså den fisken med so long and thanks for all the passwords på forsiden. Det ble påstått at det ville vært ulovlig å eksportere også den skjorten fra USA. Disse 20 årene så har vi da oppnådd en del ting. Altså vi har i hvert fall betydelig sikrere system enn mange andre. Og liksom, et av omkvedene har vært at det skal være sikkert og korrekt kode. Sikker og korrekt kode er at du minimaliserer uoversiktlige sidevirkninger. Samtidig så skal det være et system som du faktisk gidder å bruke. Altså, det skal ikke være så tungvint at det går i veien for deg. Sånn at det fører til sånne ting som at du ut av boksen så kommer det med det som sannsynligvis er fornuftige default-verdier som for det meste, og ikke minst at du faktisk har fullstendig og lesbar dokumentasjon, sånn at liksom, selv om du kan lese koden, så skal det ikke være nødvendig for en vanlig bruker i de fleste tilfeller. Og viktig for fri programvare er jo at den faktisk er fri, og den foretrukne lisensen er to avsnitt, den korte BSD-lisensen. Det finnes en del annen kode under mer kompliserte lisenser i 3, til og med GPL2. Faktisk så har
Nå husker jeg ikke de nøyaktige versjonsnummerne, men altså GCC i Open Beast i base gikk aldri over 3.1 eller annet, for da skiftet GCC fra GPL2 til GPL3, og GPL3 trenger, for å forstå GPL3 så trenger du i alle fall minst en tamadvokat. Og det var i hvert fall. Og igjen, alt dette har altså vært utført av relativt få mennesker til hver tid. Eller mesteparten av disse 20 årene har rundt 100 aktive utviklere til mest, for det meste. Og akkurat ved 20-årsjubileet, så i den meldingen som er sitert der, da, så har, hadde Theo gått igjennom CVS og funnet ut at det var cirka 356 hackere som opp gjennom de 20 årene hadde vært involvert i kortere eller lengre tid. Og noen har vært inn og ut igjen, og ja, de, noen har forsvunnet med høyt lydnivå og så videre. Så, ja, men så hvorfor bruker vi OpenBSD da? Ja, bortsett fra at det så sikkert sånn. For det første det en ordentlig Unix. Her ingen systemd. Det kommer aldri til å få systemd, fordi Theo hater det. Men det som jeg da som systemadministrator satt veldig pris på da, den gang for en del år siden jeg fant det først, var at det er faktisk et veldig oversiktlig utgangspunkt. Altså sånn, har du brukt en eller annen Unix før, så er det veldig sannsynlig at du skjønner nærmest intuitivt hva, hvordan tingene virker, og alt har en man-side. Og igjen, altså, det har jo selvfølgelig est litt ut etterveis, men nå moste jeg inn en AMD64-installering bare for å se hvor stor plass det tok. Og nå, hvis du da bare, stort sett bare trykker enter under installeringen, standardvalgene, alle installsets, så gir det 632 meg diskforbruk. Og det er jo da relativt langt i våre dager. Med installeringsprogrammet, altså default-verdien i installeringsprogrammet, aktiverer ingen tjenester. Du må eksplisitt si at du vil kjøre SSH. Og igjen, altså de 632 megene inkluderer da de vanlige utviklingsverktøyene, sånn at du kan faktisk begynne å gjøre ting. Inkludert da to editorer, VI selvfølgelig, og en Emacs-klone som heter MG. Og det som er litt tradisjonelt har vært litt morsomt, og det er jo alt dette kjører jo faktisk på forferdelig mye rar maskinvare. Nå har det gått ned til bare 13 plattformer, det var mye flere før. Men det inkluderer da de interessante, altså AMD64 og ARM7, det er jo de som folk bryr seg om. Så er det alt de andre mer historiske, inkludert inntil 5.9 så hadde vi også VAX. Og den ble jo da holdt i live så lenge det var mulig å få brukbare VAX-er, men den siste brukbare VAX-en døde, og, eller jeg tror faktisk det var sånn at de fikk skippet noen VAX-er, og en del av de er jo ja, betydelig større enn denne her, og dyrt og vanskelig og sånt, og tingen kommer frem blir montert, og så er det, så virker det bare ikke. Og da var det at noen av utviklerne sa at VAX er såpass fremmed i forhold til moderne arkitekturer at du finner bugs der som du aldri ville funnet på 386 eller Spark, eller for et ARM. Men uansett, selv om alt dette kan være vondt og vanskelig, så er det, vi har et pakkesystem som da, altså, ja, nesten 9500 ferdigkompilerte pakker klart for installering for AMD64, så blir det jo da gradvis mindre alt etter kapabiliteten på de andre plattformene. Så jeg vil for eksempel ikke tro at Mac PPC eller Octeon har det tallet, men det alt dette står på release-sidene hvor mange sider. Og igjen, da er det sånn i OpenBSD at disse tredjepartspakkene, de har sitt hjem under user local. Ikke som en del Linux-systemer hvor ting blir grist de merkeligste steder, inkludert /bin og sånt. Så, en av tingene som OpenBSD var tidlig ute med var IPsec, som en del av som vel var en utvekst på IP-versjon 6, som vi også var nok så tidlig ute med. IPsec har tradisjonelt vært ganske slitsomt å sette opp, men i OpenBSD 3.8, som vel da var i
2006, muligens 2007, så ble det altså kraftig forenklet igjen ved at du slipper, altså fornuftige default-verdier, bare det som faktisk du gidder å tenke på, sånn som hvilke adresser som skal snakke med hverandre og sånt, spesifiserer du. Sånn at det der faktisk en komplett config, fordi resten egentlig likegyldig. Eller ikke likegyldig, men det sånn som du ikke bør trenge å tenke på. Da, og det var et festlig foredrag for Asia Beast Econ 2007, hvor han, hvor Mats og Frank Hell demonstrerte akkurat hvordan forskjellen mellom de forskjellige plattformene, hvor da den, selvfølgelig den verste var Microsoft Windows, hvor det da hadde da ikke mindre enn 36 dialogbokser, og du kunne slett ikke være sikker på at det virket likevel. Og igjen, så det, dette var da de tidlige altså ISA KMPD varianten. ICD er, som den nyere, er varianten med ICE version 2. Litt annen syntax, men da mer moderne. Og igjen, med ICD, hvis du da er interessert bare i version 2-protokollen, så vil faktisk ICE Control kunne generere konfigurasjon for Windows og Mac-klienter, sånn, hvis du bare ber den om det. Så sånn for dine IPsec-endepunktbehov, så kommer du ganske langt med dette. Ja, og så selvfølgelig, hvorfor bruker du OpenBSD? Jo, du har PF. Den eneste brandmuren du faktisk ønsker å bruke med menneskeleselig syntax. Det har jeg skrevet såpass mye om ellers, at jeg egentlig bare henviser til de andre tingene jeg har skrevet, og selvfølgelig OpenBSD FAQ-en. I alle fall, den har... historien bak var jo da at inntil OpenBSD 3, til og med 2.9, så hadde vi IPF, den samme som finnes som Fantasy Solaris, som ville være den opprinnelige plattformen. Men da ble det altså noe bikkjeslagsmål over lisensen, og i cirka en måneds tid var altså OpenBSD Current uten pakkefilter over hodet, fordi de røsket vekk koden. Og så hadde da heldigvis en fungerende prototyp som Daniel Hartmeier hadde knotet på, som, og en litt sånn, et av de tidlige hackathonene var rett og slett å få PF inn i basen i tide til OpenBSD 3.0, så da releasen ble utsatt en måned fra 1. november til 1. desember. Og igjen, det har jo gått sin seiersgang siden den gang, vel 15 år nå. Og igjen, via FreeBSD har det endt opp i Apple sine produkter. Via NetBSD har det også endt opp i BlackBerry. Det nesten ingen på denne siden av Lantern som har de. Og da en spesiell glede for oss som har jobbet med både OpenBSD og Solaris, var at i Solaris så blir faktisk IP-filter nå røsket ut fra og med Solaris 12 er det PF eneste pakkefilter tilgjengelig. Og faktisk så er det nå en, altså han som portet, hadde hovedansvaret for å porte PF til Solaris, er også OpenBSD utvikler nå da. Så vi får også en del, vi drar en del nytte av det i og med litt arbeid som foregår nå da. Men uansett, PF er en av de tingene som bare er på i OpenBSD. Faktisk er det til og med sånn at RC-skriptet, altså oppstartskriptet, faktisk inneholder et default-regelsett, sånn at hvis du skulle klare å knekke et eller annet helt, så vil du klare å kunne logge deg inn og montere NFS hvis du trenger det. Sånt. Og så, altså hvis du har fucket opp den virkelige PF-configen din. Men i alle fall, hvis dette interesserer, så er det da en bok dere kan kjøpe, eller for så vidt mye av innholdet finnes på slides tilgjengelig der allerede. En naturlig utvekst på PF er jo da traffic shaping, trafikkforming systemet, som også ble røsket ut for 3 år siden og erstattet med noe nytt. Det var altså et 15 år langt eksperiment som heter AltQ. Med en alldeles grusom syntax ble også byttet ut med dette her, hvor du ser vi definerer en kø på et bestemt interface med en viss båndbredde,
og har da underkøer med definerte grenser som meget vel kan være variable over tid og sånn. Igjen, alt dette får du mer informasjon om ved å gå til de kildene jeg allerede har snakket om. Og igjen, dette sånn som du hekter inn i, du kan godt klaske det på toppen av et eksisterende regelsett, og så bare tilordne trafikk til de forskjellige køene ved hjelp av match eller pass regler. Så jeg gjorde jo ting veldig mye enklere enn hvordan det var tidligere. Andre ting som henger på via PF er jo da disse proxyene, type brandmur og FTP har alltid vært noe griseri. Disse proxyene, FTP proxy og TFTP proxy, gjør tingene mye enklere, og du rett og slett, altså du omdirigerer trafikken med den strengt lokale divert to til disse proxyene, og det, ja, det bare virker. Igjen, jeg henviser til meg selv her ofte. Og det er en del andre pakker da, type ja, Squid, som da er reverse, altså en web proxy, og Snort, som er intrusion detection, vil bli også hektet inn via divert 2 på samme måte. Og en av de tingene som jeg da har, enkelte her i salen mente at jeg aldri kom til å skrive om annet enn SpamD, men den er en veldig morsom liten ting. Den kan akkurat nok SMTP til å kaste bort tiden for de som prøver. Og i tidlige tider så bare importerte den predefinert svarte liste og kastet bort tiden for de som kom fra de som var på den listen. Så fikk vi i OpenBSD 4.1 var grålistingsmodus på by default. Jeg tror vi faktisk fikk grålistingsfunksjonalitet før det, men det default fra 4.1. Og det da rett og slett, ja, hvor mange er det som ikke vet hva grålisting er? Uansett, altså, det er kort og godt, de som aldri har snakket SMTP med deg før, får beskjed om å gå vekk og vente litt. Kommer de tilbake igjen, så får de lov. Det er grovt, grov skiss av det, og det er utrolig effektivt, fordi det er veldig mye spambåt, de prøver bare en gang. Også en del som kanskje ikke er nødvendig spambåter, men det er bare feilkonfigurert. En litt morsom videreutvikling av det er great trapping, hvor da altså du setter opp en liste av eller en til mange adresser i ditt eget domene, eller et av domenene som du kjører mail for, og de som forsøker å levere post til de adressene blir svartlistet i en lokal svartliste, og da får da denne, ja, altså får denne behandlingen med en byte per pakke, en pakke per sekund, eller faktisk sjeldnere, inntil de gir opp. Veldig morsomt, min liste av falske adresser, som jeg stort sett har høstet fra Bounce-logger, er nå på vel 32 000. Den vokser med noen få hver uke. Og igjen, dette er så det bruker omtrent ikke ressurser i det hele tatt, å kjøre på brandmuren din, eller der hvor du gidder å ha det, og faktisk sparer deg for ganske mye strøm på de boksene som kjører innholdsfiltreringen din. Så igjen, dette er sånn som jeg har skrevet en del om, og ja, det er gøy liten appliance du kan sette opp hvis du har lyst. Så trengte vi jo da, i og med at vi av og til trenger å gjøre litt arbeid eller ting av og til går galt, så trengte vi jo redundansfunksjonalitet. CARP sørger for at du får en virtuell IP-adresse som kan flytte seg mellom maskiner. Common Rest Redundancy Protocol. Den ble faktisk spesifikt konstruert for å komme seg rundt noe patenttrøbbel med Cisco og andre som hadde da laget en konseptuelt tilsvarende protokoll som heter VRRP. Ja, det var jo da selvfølgelig også en av de tingene som ble kranglet høylytt om lenge, men begge deler er da generelt
akseptert i nätverksvärlden. VRRP kan ja, de kan klara att gå i beina på varandra för funktionsmåten är ganska lik, men igen CARP finns också implementerat på vissa andra system vi. Ja, och samman med då andra komponenter som vi har i bassystemet, ifstateD, så kan man faktiskt konstruera sig och få till något som i praxis är en fullständig klösterlösning. Du måste göra lite mer handarbete än de som då säljer som kluster, men oavsett. Och igen, för oss som är så brandmurorienterade så var det en väldigt fin ting att vi också då samman med CARP fick det som heter PFSync, som då alltså är specifikt laget för att synkronisera tillståndstabellen för brandmurer. Så att hvis den ene brandmur, hvis det faktisk må feile over en brandmur, så vil forbindelsen overleve. En annen festlig ting som vi har RelayD, for i hovedsak for lastbalansering, lag 3 lastbalansering, med hvor det da typisk har en bakende som består av en til mange for de forskjellige tjenestene dine. Ja, den då registrerar vilka maskiner som har blivit har död eller blivit tagit ned. Också med ganska PF liknande syntax i config. Den kan också den lärde sig efter vart och göra en del filtrering baserat på lag 7 karaktäristiker då typiskt då filtrera på HTTP header och så vidare. Och sidan bakänden som syns har referral från förr, så kan den också då terminera TLS trafik. Och av en eller annan grund så kan den faktiskt också då detektera vilka rutter som i ögonblicket är tillgängliga och klarar att skifta och möka med rutingtabellen. Hvis du sätter den upp till det, så en eller annan, jag har en känsla att detta är något som har blivit utvecklat när fördi det var någon som definitivt trängte det. Samme Reik Fløter som har stått bak mesteparten av RelayD-utviklingen tweetet en gang fra Hackathon at han hadde våknet opp og hadde committet en webserver. Ja, mye av koden derfra var nesten en webserver, så da den nye åpenbist i HTTPD var resultatet. Og igjen, hvorfor du har tenkt lyst til å bruke åpenbist i? Jo, for det første er det nyskapende, for det andre er det sikkert. Det är verifierbar kode och detta har faktiskt föregått i full offentlighet. Och igen, det är alltså upstream för många system ellers och en del funktionalitet och en del speciell säkerhetsfunktionalitet som efterhvert blir tillgänglig andra steder har gärna varit slått på i flera år bara default i OpenBSD. Och igen detta är något som akkurat detta med en verifierbar kode och offentlig tillgänglig kode kan vara svårt tiltrekkende för oss som opererar som konsulenter. Och detta är alltså ett system som har vuxit upp i full offentlighet i över 20 år och faktiskt då fortsatt två fjärrutnyttbara hull i löpet av hela tiden. Och den läser koden som fann läser bibeln. Processen har är då fortsatt igång. Det är ju kanske begränsat vad man finner, men i existerande koder, men det kommer ju också till nya ting och delar av systemet blir ju kuttet ut. En ting som är inte helt klart att passa in i dessa sliden här, att vi har ju då faktiskt hivit ut sudo av av bassystemet. Grunden var alltså jo, den blev nog utvecklad upprinnelig av en som den gang var OpenBSD utvecklare som var, men det har varit den har varit vedlikeholdt, sudo har varit vedlikeholdt vid sidan av ganska länge och utvecklat sig en del. OpenBSD i sin version var gammal. Och så visste det sig då att vad brukar du sudo till? Jo, ja, det är ganska enkla ting alltså, men den ordentliga sudo kan ju den förstår ju LDAP och den förstår väldigt mycket annat sånt rart. Så den blev hivd ut
av Boss-systemet til en pakke fordi vi hadde Duas, som da mye mindre kode og gjør akkurat de tingene som 97% av sudo-bruken gjør. Så den må ikke nok aktiveres med at du må ha en config-fil som større enn 0 byte, som inneholder noe meningsfullt, men det, du kan klippe og lime fra mansiden når du egentlig i gang. En av de tingene som jeg synes mest tiltrekkende er at igjen, alle, her det ikke snakk om at man skal aktivere ekstra sikkerhet, det på allerede i OpenBSD. Du trenger faktisk ikke å tenke på det. Du bør gjerne vurdere litt hva du trenger, og kanskje det finnes jo da ting du bruker som ikke en del av operativsystemet. Og en ting som jeg da har mast mye om på mine kolleger er at åpen kildekode, spesielt OpenBSD, legger jo til rette for at du faktisk kan kjøre helt, altså du kan verifisere at det riktige arbeidet gjort da. Og du får, ja, får kanskje til og med et rykte for å gjøre ting riktig første gang. OpenBSD er jo da et lavkostnad og admin-vennlig og sikkert system som da kjører jævla godt på gammel drit og helt opp til moderne ting. Altså, du kan kjøre på veldig mye lett tilgjengelig maskinvare og under forskjellige virtualiseringsløsninger. De stort sett funker det bra. Igjen, det inneholder nok greier bare i basesystemet til at du kan lage brandmurer, ruter, igjen, VPN-er, spam-killere, lastbalanser, trafikkforming, SSL-TLS-funksjoner, mente, og igjen generelle Unix-server-funksjoner, og da faktisk en ganske allerede utviklingsplattform. I de fleste tilfeller klarer den så svært bra mot tilsvarende proprietær Unix og for så vidt Linux i serverroller. Og erfaringsmessig, selv om du kanskje vil se en liten motstand i utgangspunktet for å lære nytt, så i løpet av ganske kort tid så vil teknikere bli veldig glad i systemet. Det er i hvert fall min erfaring. Og ja, igjen, det finnes, når slipsene kommer og sier at det finnes ikke support for, så er det faktisk feil. De mest kjente på denne siden av dammen er nok de to som er nevnt her, MT, som vel opererer mest i UK og Nederland, og Estenera, reikfløter sitt firma i Tyskland. De er ganske mobile, disse menneskene, og vi har jo, og igjen, altså, det finnes enkelte løse galninger rundt omkring som var min type som gjør ting også da. Og surprise, surprise, det er faktisk en veldig, veldig, veldig greit system for desktop eller laptop-bruk også. Jeg har siden jeg måtte telle tilbake, men jeg tror det var i 2005, jeg gikk over til 2005, kanskje 2006, at jeg gikk over til å bruke OpenBSD på laptop. Og akkurat denne kjører Linux, men det jeg bruker til daglig ellers er laptop. Og igjen, stort sett bare virker det. I og med at vi har en pakkesamling på 9500 pakker, så finner du jo stort sett det du trenger der, inkludert en nyere kompilator enn det som finnes i systemet fra før, ja, via pakkesystemet. Det eneste vi da ikke har, og som enkelt av oss ikke savner, er Flash Player. Fordi Adobe har jo da, selv om de har brukt OpenBSD i sin nettverksinfrastruktur, så har de ikke giddet
og belemre oss med akkurat den varianten, sånn at det har vært mulig å kjøre under i 386 Linux-emulering. Folk påstår at Chromium har noe mørk magi som faktisk gjør at man kan avspille Flash. Jeg har ikke egentlig brydd meg med å prøve å få det til, fordi det finnes stort sett andre greier. Det var et langt og smertefullt kapittel i historien når Wi-Fi-driverne lagget de andre, fordi det var et par utviklere som forsvant litt, noen høylytt og andre mindre høylytt, så, men det har da forbedret seg de siste årene, sånn at de, i hvert fall når det gjelder Intel, de nyeste Intel-driverne som da Intel Wi-Fi-chippene som finnes i de fleste laptopper nå, så har vi faktisk aktiv utvikling og høy kvalitet. Og en av grunnene til at vi faktisk har et brukbart desktop- og laptop-miljø er jo at stort sett alle OpenBSD-utviklere faktisk kjører OpenBSD på laptopene sine. Hvis du drar rundt med, kommer du på FreeBSD Dev Summit, så vil du se veldig mange Mac'er, men nesten ingen som faktisk kjører ordentlig FreeBSD. Det er mye FreeBSD i Mac også, men ikke 100%. Og igjen, noe selvfølgelig, spesielt webbrowser og andre store fele programmer, de kan kreve noe tuning av operativsystemet. Jeg har skrevet litt om det i disse her Transition to OpenBSD-presentasjonene, som har hatt et par anledninger under med varierende suksess. Om det er interesse, så tar jeg gjerne opp igjen den tråden. Og så var det det jeg egentlig ikke hadde så veldig lyst til å snakke om hvorfor de ikke skal bruke OpenBSD. Og det er, jeg har vært borte i en del, faktisk litt plagsomt mange ganger, at det er noen som hopper opp og ned og skal ha et eller annet helt spesielt. Gjerne noen kommersprogramvare, en typisk Oracle database eller noe sånt, så det, sorry, det kjører ikke på OpenBSD. Og en, du kan komme borte i at folk gjerne kan Unix av forskjellig tapning, men at de ikke kan OpenBSD. Men igjen, det viser seg vanligvis at folk lærer, hvis det er det som er problemet, så er det folk lærer hvis du bare behandler dem litt fornuftig. Og hvis du ikke vet om det utstyret du har funker, så i nesten alle tilfeller gjør det det, men altså, most inn på en boks og leke litt. Nå får vi ikke demonstrert det her, men altså en typisk installering av OpenBSD, så sant det ikke blir forstyrret underveis, tar meg i underkant av 5 minutter til et brukbart system. Du har også en auto-installer som faktisk installeringsprogrammet genererer en responsfil for auto-installering, sånn at du kan gjenta den installeringen via noe. Han leverer ut responsfilen via DHCP-server og sånt, så er det, kan det være fullstendig hands-off. Så igjen, det er ingen grunn til å ikke prøve. Og så var det en annen, altså denne presentasjonen har sitt opphav i noe jeg holdt internt i Every. Så da hadde vi en, jeg spurte meg om det, jeg hadde da veldig lyst til å erstatte et bestemt kommersiell produkt, men jeg var litt usikker på hva folk brukte rundt omkring. Jeg brukte det tidligere rundt omkring, for det er et ganske omfattende produkt egentlig. Men igjen, de tingene som faktisk folk bruker, er faktisk dekket i OpenBSD i basesystemet. Du trenger ikke installere noen ting. Du må skrive en config, men that's it. Og OpenBSD, som sagt, fungerer bra i de fleste serverroller. Ting som eventuelt ikke er portet viser seg å være ganske greit. Og selvfølgelig, du kan jo ikke da, altså i hvert fall man sammenligner med for eksempel, ja, Netscale eller Solaris eller, ja, Cisco greier, så er det liksom tvungne lisensbetalingen er nøyaktig 0 kroner eller dollar eller pund eller hva faen. Sånn at din investering vil da bestå i hovedsak i at folk lærer seg systemet.
Og igjen, akkurat det du den tiden og eventuelt innkjøp av hardware, hvis du ikke da bare gjenbruker noe. Og jeg vil i hvert fall påstå at du har god sjanse for at de som du jobber med blir motivert av å jobbe med et system, fordi de fleste lærer seg nok så fort du liker det. Og i den grad du i en rolle som ligner min, så vil det faktisk, har det vist seg at det påvirker ditt image i positiv retning og representerer dette frie og høykvalitetssystemet. De tingene som vi kan se frem til er nå altså, antagelig, eller hvis OpenBSD release-syklusen går som den har pleid å gjøre, så vil vi ha OpenBSD 6.1 1. mai 2017. Det har ikke vært annonsert enda at det blir den dagen, men det, de par tingene som vi vet det jobbes intenst med nå, er altså at du har OpenBSD's VMM, som er altså Virtual Machine Monitor, som er altså hypervisor for AM, utgangspunktet for AM64, altså x86-64, men også for 386, som da begynner å bli brukbar. Den, altså verktøyene for dere har nok eksistert et par år, men den kernel-delene ble ikke slått på by default i generic, altså i den kjernen du får utgangspunktene installere før rett etter at 6.0 var tagget. Og igjen, det er nok en av de tingene, altså, det er en av tingene som i hvert fall jeg ser veldig frem til å bruke på alvor. Veldig aktiv utvikling nå. Fokus nå er nok primært å kjøre OpenBSD under egen virtualisering så godt som mulig. Vi skal ikke utelukke at det vil være mulig å kjøre andre ting under den plattformen også, men det er ikke det som er fokus nå, og skal man, trenger man det, for eksempel å støtte visse proprietære systemer, så blir nok patcher akseptert hvis de er gode nok. Men i alle fall, det er en av de tingene som vi åpenbart ønsker oss, vi ordentlig virtualisering på et ordentlig operativsystem. Som en naturlig del av det, så har vi da også den SwitchD, som er altså dine virtuelle switcher, eller programvaredefinert nettverk, som altså de to har felles konfigurasjonsfil i utgangspunktet. For det rett og slett er to sider av samme sak. Du ønsker, skal du ha mer enn en virtuell maskin, så vil du også ha et virtuelt nettverk, og det kommer. En av de tingene som, hvor vi dessverre ligger litt etter FreeBSD i OpenBSD, er ordentlig multiprosessorbehandling, spesielt i nettverkstacken. Det er et work in progress, og hvor vi faktisk har fått god drahjelp av han mannen fra Oracle, som portet PF til Solaris, for på Solaris så er det jo multiprosessor som ville helvete, og de det er også en work in progress. Stadig nye ting blir frigjort fra BigLock og annonsert med gitt ledesrop. Så det kommer. Det er nok de to-tre tingene der er nok arbeid til at de trengte mer enn 6 måneders utviklingssyklus for det som kommer etter 6.0. I tillegg så vil det da boble ut på et eller annet tidspunkt binærpatcher hittil for både bassystem og pakker, så vidt jeg vet. Hittil så har jo da patcher bare vært utgitt som patcher til kildekoden, og så må du kompilere det selv. MTier har hatt en tjeneste som nok ligner fælt på det som vil komme her, men det er noe raffinering som foregår nå. Og selvfølgelig, det vil være inkrementelle forbedringer av ymse slag overalt. Altså, bugs blir fikset, ny funksjonalitet som noen har trengt kommer. Så igjen, det nok så ofte blir denne plus HTML oppdatert.
hvor du da kan følge med, ikke fullt så live som når du abonnerer på OpenBC CVS Changes, men ganske ofte se hva som der da opp vanligvis i forhold til siste release. Ja, og da tror jeg faktisk det var det meste jeg hadde. Her har vi da en liste over mulige ressurser for å finne ut mer, og selvfølgelig OpenBeast.org, som peker til det meste andre. Spesielt viktig jo da at OpenBeast har jo ikke egentlig noen inntektsmodell annet enn at tradisjonelt så kom mesteparten av inntektene fra CD-salget, men og det i og med at folk fikk bedre internettlinjer og sånt, så sank jo CD-salget til det punktet hvor faktisk det ble besluttet at det ikke verdt arbeidet å lage CD-releases. Men det går an å sende penger, og for de som krever ordentlige kvitteringer som blir godtatt av skattemyndigheter og sånn, så er det altså OpenBeast Foundation, som altså kanadisk non-profit, som da laget sånn at amerikanske selskaper kan sende liksom sine $50,000 eller mer, eller alle beløpsstørrelser er akseptert selvfølgelig, men altså det de gir det, de laget for å ta imot penger for å oppbevise de prosjektet, og etter kanadisk lov så det sånn at de da må alle pengene de så deler ut videre må gå til spesifikke formål som blir godkjent av deres styre og sånn, at alt foregår ordentlig for seg da. Men på donations.html så vil du også finne sånn mulighet for å overføre direkte til Theo sin bankkonto og sånt da, for det er sånn han liker det. Et par andre ting som kan være interessant å følge med på jo da undeadly.org. Jeg litt usikker på hvorfor noen en eller annen gang valgte det domennavnet, men det i hvert fall en, altså den heter da mer formelt The OpenBeast Journal, som altså nyheter fra OpenBeast blir annonsert der med, ja, noen ganger, noen dager er det ganske tett, for da det gjerne rapporter fra utviklere som har vært på hackathon og skriver om hva de har gjort, og så kan det tidligvis gå uker mellom det når det kommer nå. Ja, du kan selvfølgelig også da, når jeg skriver noe på bloggen min, så pleier jeg også som regel å skrive noe som OpenBeast relevant. Ikke alltid. Men en som nesten alltid skriver om OpenBeast og relevante ting er Ted Unangst. Hyggelig amerikaner fra San Francisco. Ser virkelig ut som surferboy, men det er han er vel den som er lengst inne i kryptoverktøy, blant annet på OpenBeast nå. Han som skrev Signify, som er programmet vi bruker til, OpenBeast releaser jo signerte, og der verifiserer vi det. Han som skrev den koden og en del andre ting. Han har også holdt en del interessante foredrag om the state of crypto i OpenBeast. For de mer allmennfaglige tingene så det da to bøker som jeg anbefaler sterkt. Michael Lucas sin Absolute OpenBeast, andre utgave, som vel nå er 2 eller 3 år gammel. Michael skriver veldig mye bra litteratur. Han har også en hel serie av sine Mastery, som han har utgitt på eget forlag. Så det da min egen om PF. Og en mer generell presentasjon om OpenBeast og hvorfor det suger mindre enn resten av Henning Brau kan man også finne på den ulen. Og igjen, HTML-utgaven av denne presentasjonen finner du på den ulen der som jeg kommer til å tweete, og som sikkert da Bård kommer til å hive ut på eller sikkert både Bård og jeg kommer til å hive ut på nett og andre steder sånn for når vi bare er ferdig med det. Ja, og det var for så vidt det. Er det noen spørsmål? Eller skal jeg bare gå og drikke øl med en gang? Yes. Ja, altså når jeg begynner med VMA og sånne ting, så begynner du å tenke på at
Altså, det, sånn som det fungerer nå, altså filsystemet som åpenbart best støttet i OpenBSD, er jo da UFS2, alt etter størrelse. VM-ene som man holder på med nå, de vil da ha sitt UFS-filsystem fra et disk image som du henter et eller annet sted fra. Hvordan du så, altså hvor du da fysisk lagrer det, det jeg ville tippe at liksom, har du mange nok av de, så har du antageligvis en lagringsløsning et eller annet sted med som du for eksempel NFS monterer eller noe i den stilen. Altså. Men hvis du tenker på nei, vi har ikke ZFS. Det er et Google Summer of Code prosjekt for å porte Hammer 2 fra Dragonfly. Og det er altså det er et moderne ikke bare filsystem, men altså storage manager. BSD-lisensiert og igjen, lisens er faktisk relevant her. Når det gjelder ZFS, så altså FreeBSD har jo ZFS i seg, men jeg var på en presentasjon for noen år siden hvor det var snakk om at ZFS-koden, sånn som den da var, for 4-5 år siden, så hadde de identifisert 28 forskjellige patenter som kunne sparke bein under noen som forsøkte å tjene penger på dette. Det finnes flere som selger FreeBSD-baserte og ZFS-baserte lagringssystemer. De har antageligvis ikke kommet opp i høyt nok volym enda til at Oracle bryr seg. Men Oracle vil føle siden bry seg. Og i hvert fall det. Oracle vil føle siden bry seg i og med at Oracle er jo en et mangehodet troll da. Sånn at men igjen, altså, så lenge de ikke går direkte i beina på Oracle, så vil det nok gå bra, og så lenge volymen er små. Altså, de største er vel IX Systems. De har du ikke hørt om. ja. Men ja, altså, Hammer, altså, når Hammer 2 er ferdig, så vil det nok bli portet. Yes. No. Eller er det øltørsten som overtar? Going. Ok. Det var flere spørsmål. Så tenkte jeg du skulle få selskap til disse her pufferfiskene dine. Tusen takk. Du skulle få selskap med litt tux og bisti. Ja, enda en godt. Som takk for foredraget. Yes. Godt. Ja, nei, men da sier vi, ja. Ja, kan du også nevne det at på januar så er planen fortsatt å ha ha mini-foredrag. Så hvis det er noen som har noe småtteri de har lyst til å si noen små ord om, så er det bare å rekke opp hånd. Har du lyst til å... Topp. Godt. Nei, og igjen, det er jo sånn, ta kontakt via mailinglisten og Facebook og annet, så... Ja. Og selvfølgelig møte på Henrik og drikke øl. Det er jo strengt tatt en virtuell hånd. Right. Det funker det jo. Yes. Ok, nei, men takk til alle fremmøtene.